Det er den drømmen vi bærer på, at noe vidunderlig skal skje, at det må skje. At tid skal åpne seg, at hjertet skal åpne seg, at dører skal åpne seg, at berget skal åpne seg, at kjelder skal springe, at drømmen skal åpne seg. At min morgenstund skal glia inn på en våg vi ikke har visst om.